Hei! I denne videoen så blir det lakkering av kalipere, og vi kjører selvfølgelig samtidig service av bremsene. Jeg tror ikke det er nødvendig å skifte noen klosser eller noen ting, men vi tar dem av, vasker og smører opp igjen. Bytter det som eventuelt må byttes, og samtidig selvfølgelig så lakkerer vi. Og da har jeg gått for Performance Blue. Håper det vil passe til den bilen her. Jeg var usikker på hva farge jeg skulle ta her også, selvfølgelig. Vurderte en litt lysere blå eller noe sånt, men nei, det ble Performance Blue. Som dere ser, så er bilen allerede løftet opp på fire bukker. Det er ikke absolutt nødvendig, men i forhold til at lakken begynner å herde, du kan ha på lokket, det går nok bra. Og sånn. Men jeg synes det er bedre. Få noe på fire bukker. Rengjør alle fire hjul. Masker, gjør alt klart. Før vi åpner lakkboksen. Da slipper man stress. Om du vil bruke to dager på det, eller tre, samme det. Da har du god tid når du først begynner å male. Hvis dere vil se hvordan jeg løfter opp bilen, så viste det i hvert fall grovt litt. I videoen der jeg bytter motorolje, som var starten på den serien her med videoer. Jeg har blant annet skiftet girolje, og da må den stå i vater. Så da er den jo også klar for lakkering av kalipere og service her. Men la oss ta en titt på hvilke verktøy jeg har tenkt å bruke til denne jobben. Først og fremst så er det en muttertrekker. Det gjør det jo enklere. Det følger med i settet. Noen børster, vi skal se innholdet av sett også. Men her har jeg noen ekstra børster. Du trenger en 7 mm Umbraco til å løsne kaliperne foran. Og du trenger en 12 mm for å løsne bak. Greit med et stort skrujern til å vippe ut bremseklosser og sånt. Og et lite skrujern til å hjelpe til med kontakten i sensoren på bremseklossen bak. Før jeg skal male, så det er greit å maskere litt. Kan jo være greit å ha litt VD40 og sprute på her og der. Og så har jeg gris som tåler varme, som jeg skal smøre glideboltene med. Og så har jeg aluminiumspaste som jeg skal smøre glideflatene med. Og siden vi skal lakkere kaliperne, så har jeg også stålbørste på drill. Det går en del fortere enn å ta alt med børste. Hodelykt er en fordel. Hansker er absolutt en fordel. Kjøp gjerne noen bedre hansker enn det som følger med i settet. Og jeg har også et sett for å skru tilbake kaliperne. Der kan man bruke skruestikke og skrutvinge. Det er en mulighet. Men jeg har det settet. Jeg kan jo vise hvordan det brukes, men siden jeg mest sannsynlig ikke skifter bremseklossene, så er ikke det absolutt nødvendig for denne jobben. Og så har jeg dampmaskin. Absolutt ikke nødvendig for jobben, men har du det, så bruk den. Det synes jeg i hvert fall gjør det raskere og enklere å få ren kaliperne, blåse vekk etter du har børsta og litt sånne ting, kontra å bruke masse papir. Så skal vi se hva settet inneholder. Den inneholder bremserens. Det er pensel. Så har du noen dårlige handsker. De er sånn som så. Du har hardener til å fylle i lakken når du skal begynne å lakkere. Så har du selve lakken. Så har du en børste som er helt ok, men den blir slitt. Ha en børste til. Og når jeg husker på det, sammen med pensel også, det kan være greit å ha en pensel tilgjengelig. Den blir stiv mot slutten. Og den følger jo selvfølgelig med en bruksanvisning. Og til slutt, det er selvfølgelig en rørepinne til å røre hardeneren i lakken.
Sånn, da har jeg pusset en del før jeg tar av. Rett og slett for at det, da står det jo fast. Men det må pusses og vaskes bedre enn dette. Men nå tar vi og demonterer. Jeg er ikke sikker på om jeg gjorde det på en helt riktig måte, men uansett, det en hake på innsida, på begge sider der, og en liten hake der. Men, ha med den først, så det noen propper som dekker for hullene bak her. Det her. Ser slik ut. Det to stykker. Det også en nede. Så det en sensor. Til slitasjesensor. Den ser ut som har sett bedre dager, men ok. Den har fått litt hard medfart, men jeg har ikke noen feilmeldinger på den, så det har vel gått bra. Men det greit å ta av den først. Den skal sitte inni der. Den satt ikke særlig godt. Så det også et eller annet som mangler her, tror jeg. Men da løsner vi skruene. Da har jeg tatt ut skruene, så må du se bak her at skruene også kommer seg litt ut. Da tenker jeg det enklest å ta et stort skrujern og bikke det litt. Kan også dra litt sånn, så kanskje får du stemplet litt inn. Den sitter bare med noen fjører bak der. Gode og rustende. Men her ser jeg jo at den nesten nedslitt. Så disse her må skiftes. Så setter jeg den sånn. Da kan jeg fortsette å pusse, og han kan også stå der senere når vi kommer til lakkering. Da skal vi pusse litt videre. Da kommer jeg til å bruke litt av de forskjellige stålbørstene. Bruker kanskje litt drill, og jeg kommer til også velge å bruke litt damp, rett og slett fordi at det enklere. Sprute på. Så kan du jo bruke den medfølgende børsta. Og det her jeg velger å bruke damp. Kjører på med mer bremsrens. Og slik fortsetter det nå til jeg har fått av alt som av løs rust. Og for at videoen ikke skal bli for lang, så kommer jeg ikke til å filme akkurat det. Her bremseklossene som vi tok av nå på førersiden. Basert på at sensoren ligger sånn som den ligger her nå, så regner jeg med at den snart kommer til å gå av. Så ser man at det litt skjevt og ja. Den ser ikke så veldig bra ut.
Denne ser kanskje bedre ut, eller altså, den kunne vi satt tilbake igjen. Men ikke den med sensor. Her har du passasjersiden, høyre siden. Jeg ser at de, det jo ikke nye, men de vesentlig bedre tilstand. Så disse hadde i hvert fall ikke skiftet. Det et spor her da, men jeg hadde ikke brydd meg om. Men da tenker jeg at jeg går for å kjøpe nye, og så med tanke på det sporet som her, det betyr jo også at det kommer til å skje med de nye, så jeg tenker at hvis jeg får tak i, så skifter vi skiven opp. Her ser du resultatet. Her kan man holde på lenge, eller eventuelt ta dem av og somblåse dem, for å si det sånn. Men jeg tror dette bør holde. Så det vi kan gjøre nå, det å skru tilbake stempelet, så har vi gjort klart det. Da skal vi skubbe tilbake igjen sylinderen, så den klar for nye klosser. Hvis du bare skal lakere, så jo ikke det nødvendig. Men åpne også lukket til påfylling til bremsevæske kan være smart. Det gjør det enklere å få den tilbake igjen. Ja. Du kjenner med en gang når det stopper, så det skal ikke være veldig hardt å skru den tilbake. Så er det så her da. Det såkalt glidebolter. De har sluttet å gli. Der fikk ut den ene. Her bør det smøres og sånne ting, sånn at dette skal gli fint frem og tilbake. Vi skal smøre og sånne ting når vi setter det sammen igjen. Det den andre. Så her må jeg sjekke at jeg klarer å rengjøre. Jeg ser det også litt sår der. Jeg vet ikke om det skal være sånn. Jeg skal i hvert fall vaske dem. For å få av disse. Så er det to 21 mm bolter på baksiden. Så vi går for å bytte skive nå når vi først holder på nå da. Så ble litt større jobb enn jeg først hadde tenkt. To sånne bolter sitter godt. Det bør det gjøre, for så vidt. Så skal jeg ha av den her. Men det nærmeste jeg kommer, det en som ikke sitter veldig godt. Så med tanke på at det også da sier jeg nå ikke har bremser, så nytter jeg ikke å sette dette på en arm. Jeg må jo kjøre med mutetrekkeren, og med så dårlig feste, så tør jeg ikke å sette på noen mutetrekker. Så jeg må først ut og finne riktig. Så det betyr at dette så langt det kommer i kveld på en søndag. Så da det ut og skaffe det verktøyet, få tak i nye skiver og klosser, og så kan vi sette sammen igjen, og vi kan lakere. Og jeg trives egentlig like greit med å lakere mens han på. Sånn. Da vi bak. Jeg har allerede pusset litt med drillen. Så jeg har fått av noe. Vi må ha mer. Men nå tenker jeg at vi tar av her og ser hvordan tilstanden er. Det ser ut som klossene er ikke allværa gamle. Skivene, når ikke jeg har hatt vann på og sånt, så ser det seg helt grei ut. Sånn ser bolten ut.
Der den andre bolten. Jeg har også vært og sjekket andre siden, og klossene bak ser bra ut på begge sider. De trenger kun å pusse og vaske litt, få litt rusk i sidene her og sånn. Der er det på glideflate spesielt, men ja, jeg bruker vaske over, så det ser greit ut. Bak så har du også disse her som klossene glir i, så disse rengjør vi. Så er det samme her, glidebolter, de tar de ut, får av gammelt fett på minutt. Sånn ser den ut. Det er litt rusk noen jeg tok den av, men de ser egentlig greie ut, og gummipakningen må være hel. Den må ikke være sprekkig. Skift dem hvis de er dårlige. Nå har jeg ikke sjekket hva det koster på Volkswagen, men dette er ikke dyrt på i hvert fall Hyundai, Kia, Mazda sånn, og de bilene jeg har vært mest borti. Billig å bytte, skift dem. Sammen med de her også. Den er vel grei, men er det det minste fare for at denne blir rund? Skift den. Så bak her nå, så gjør jeg akkurat det samme som foran. Får det så rent som mulig. Før vi går på med lakering. Og gjøre dette da nå helt rent, det trenger vi ikke ha på film. Da har jeg vært og skaffet nye skiver, og jeg har vært og skaffet riktig Torx. Det er en M10. Den passer skikkelig inn her. Det finnes da en som jeg prøvde i går. Jeg viste vel det, tror jeg. Som passer nesten. Men hadde ikke tørt å sette på maskinen for noe som passer nesten. Nye bremseskiver. Har olje på seg for å motvirke at den ruster på lager, så det må vi tørke av. Bruker da bremsrensen her også. Sånn, og siden vi skal lakere kaliperen nå, så legger jeg papir over sånn. Så legger vi den klar der. Pass alltid på slanger og sånne ting, at det ikke ligger alt for mye i klem. Sånn, og jeg velger å sette på igjen denne her med en gang, selv om den skal males, fordi at da står den jo i ro. Og stedene ender med å lakere er yttre delen her, og ytterst her og her. Det er det som blir synlig i hovedsak når hjula er på. Resten er ikke nødvendig å male. Så jeg skrur den fast. Da slipper jeg, altså jeg kunne jo hengt den opp, men da vil den jo dingle rundt når du skal male og litt sånne ting med pensel. Så jeg foretrekker å bare ha den på igjen. Så skal den her strammes. Den skal sitte med 75 Nm. Ja, cirka der. Sånn. Sånn. Da er det egentlig straks klart for maling. Det som står igjen nå, det er å maskere. Er det klar for lakering? Ligger det
greit tilgjengelig der jeg har tenkt å lakere. Jeg har hovedfokus på den siden, sant? Jeg ikke så nøye på kanten der, men jeg har pusset her. Så der blir det malt. Det blir malt langs kanten der. Og hele bak siden der, og foran. Og samme her. Jeg tenkte male oppsida, så jeg tenker male kanten her cirka, eller kanskje litt der også, samme det. Så det oppsida. Utsida her, jeg maler ikke I glideflatene. Jeg har tenkt å male opp på den kanten der, og ytterste delen av kanten der. Slik ser det ut bak. Blir samme prinsippet. Male der det synlig. Og så satser på at det blir pent. Og da skal vi ha opp I den hardeneren her. Det rett og slett herding. Sånn, etter å ha blandet godt, så det bare å komme I gang. Det mest effektive nok å teppe det på sånn som det her. Da jeg lagt første strøket på alle sammen, satt på igjen lukket på lakken, så den ikke tørker mer enn nødvendig. Og så det nå klart for å rett og slett varme det litt opp, slik at det blir klart for lag nummer to. Jeg har kun 10 grader I garasjen her, så å vente på dette tørker naturlig vil ta en stund. Så litt oppvarming av og til kan... være til hjelp før jeg skal male videre, I hvert fall et strøk til. Varme sånn noen minutter, så går det slik rundt og rundt til ja, har jobbet en stund med det I hvert fall, og så tenker jeg at jeg skal få lov å stå noen timer til etter det også, før neste strøk. Nå har det gått noen døgn. Jeg måtte la den få tørke en god stund da, for det tar litt tid å tørke skikkelig I kun 10 grader. Da har vi helt nye klosser som skal på. Da liker jeg å smøre glideflaten her. Jeg vet ikke hvor godt dere fikk det på film nå da, men... Jeg setter klossen inn I stempelet med de fjærene. Og så kontakten ut her. Så skal de glideboltene inn på baksiden. De rengjort. Men Først så skal jeg trykke en litt fett inn I hullet bak her. Sånn, da har begge hullene fått litt fett bak der. Neste at vi skal sette I kontakten igjen. Det hører et klikk. Så skal den inn I sporet her. Så skal den oppi. Slik. Så skal jeg ha på den her.
helst uten å miste for mye lakk. Lønner det så sjekker om man har noe flere biter igjen, og proppene selvfølgelig viktig å sette på igjen, så ikke det kommer masse støv og drit inn i glidebåten. Viktig at de tette. Og med det så setter vi på igjen hjulet. Sånn ser det ut bak. Da skal vi sette sammen bak. Det første jeg gjør er at jeg sprayer aluminiumspasta på disse. Sjekke at han ikke tar bort det. Tørke bort søl. Og sjekk at de ikke berører hverandre. Skiva og de klipsene. Så bruker jeg å ha på litt her også, selvfølgelig. Har vi på litt fett på de glideboltene her. Viktig at dette godt rengjort. Pass på at gummin har festet seg i kanten der. Så setter vi på de to skruene bak her. Og med det vi også ferdig bak. Nå er bilen på fire hjul igjen, og vi kan si at bremsene er nå i orden. Smørt opp, lakkert. Det ble litt større jobb foran enn planlagt. Men jeg tenker det er en grei ting å gjøre når man først har den oppe. Jeg ser at jeg tror ikke at et sett med nye klosser holder skiva ut, ergo bytt. Det koster egentlig ikke så mye i forhold til arbeid, når man først er der. Så, jeg er fornøyd. Ser litt bedre ut med blå kalipere for de som orker å ta den jobben.
Og vi kan nå fortsette med andre ting som skal gjøres med bilen, som ikke trenger fire bukker. Takk for at du så på. Ha det bra.